kunne du tenke deg å lage slike stilige overganger I PowerPoint? Det kjempeenkelt. Bare følg med her. Hei, og velkommen til et nytt fredagstips. I dagens PowerPoint-tips skal du få se hvordan du kan lage stilige overganger bare ved å bruke rektangler som du allerede finner I PowerPoint. Du vil garantert klare det på under 2 minutter, så bare følg med her. Du kan starte med å åpne PowerPoint. Gå opp på menyen her på figuren og velg rektangle med avrundede hjørner slik som dette. Her kan du endre fargen til hvit og uten omriss. Da vil du ende opp med et rektangel som ser slik ut. Du kan tilpasse figuren og runde av hjørnet på figuren ved å justere det gule punktet på rektangelet slik at den blir seende omtrent ut som det her. Nå kan du trekke ut figuren slik at den dekker litt over sliden øverst og nederst på lysbildet. Marker rektangelet og gå inn på animasjoner som du finner her oppe på menyen og velg fly inn animasjonen. Velg at animasjonen skal fly inn nedenfra ved å gå inn på effektalternativer som du finner litt lengre mot høyre. Det første rektangelet skal starte med et klikk. Det velger du her oppe. Nå skal du lage flere av de samme rektanglene. Lag en kopi av rektangelet med copy-paste og plasser den nye figuren ved siden av det forrige rektangelet slik som dette. Marker og gå inn på effektalternativer igjen her oppe til høyre. Og velg at dette rektanglet skal fly inn. Husk at denne animasjonen skal starte samtidig med forrige, så her endrer du til med forrige. Nå gjentar du operasjonen helt til du har dekket hele lysbildet. Husk bare å endre effektalternativet fra topp og bunn på annenhver figur. Helt til slutt kan du legge inn en liten tekst, ikon eller illustrasjon. Velg et animasjonsalternativ for teksten. Her bruker jeg vanlig ton ned effekt. Husk å sette animasjonen på teksten til etter forrige, og da du klar til å teste den nye flotte presentasjonen din. Her det bare fantasien som setter grenser. Du kan lage mange varianter av denne ved å bytte om på animasjonen slik som dette. Eller legg rektanglene horisontalt, så kan du få en helt annen kul effekt som ser stilig ut. Det var alt vi hadde for I dag. Takk for at du så på. Likte du tipset og vil se flere tips fra oss? Abonner gjerne på YouTube-kanalen vår. Vi ses I en annen video.